velkommen. Jeg heter Maria Kampsæter-Kleven og redaktør i Vigga. Også har vi initiativet også invitert til dette folkemøtet i kveld, som skal handle om den påbegynte kommunereformen i Lesja-Dovre. Oss har vært inspirert på andre aviser som har hatt folkemøte for å få i gang kommunikasjon mellom innbyggere og lokale styresmakter. På bordet finner dere en del av de artiklene også skrevet om reformen det siste året. Jeg skal ikke si så mye mer, men jeg håper at dere har mye på hjertet i kveld. Det finnes ingen dumme spørsmål her i kveld. Og for dere som spesielt pluge, så er det kasse ut i gangen der dere kan legge spørsmålene uti. Ja. Da overlater ordstyrer i kveld Egil Ullatheim. Han vil presentere panelet, så håper jeg det får en fin og informativ kveld. Takk skal du ha, og Irun, takk for at Vigga hatt initiativ til dette møtet. Og det viser seg jo at det er kanskje et visst behov for det, særlig på hvor mange som har kommet hit. Veldig gledelig. Vi skal ta for meg disse her i panelet. Så ja, men vi vil begynne med festlig plakat som vi fikk tak i fra Inderøy kommune i Nord-Trøndelag. Der står det invitasjon til bryllupsfeiring. Og her er programmet. Måndagen den 18. desember. Frieriet, fattigløp og lysdans. 31. desember. Bryllup på Vangshylla. 3. januar. Bryllupsgudstjeneste på Bruplassen. 3. januar. Bryllupsforestilling i Sakshaug kirke. Nyttårsdagen. Fyrverkeri fra Straumbrua. Og endelig lørdag den 7. januar. Bryllupsfest i Inderøy kulturhus. Det var det bryllupet mellom Mosvik og Inderøy som fremdeles ser ut til å gå bra. Det er ikke snakk om noe god skilsmisse. Men det er i grunnen ganske treffende å bruke ordet bryllupsfest. Nå er det ikke noe bryllup her, det er ikke engang utrykningslag. Og det er heller ikke klart hva slags bryllup det eventuelt blir, hvis det blir. Blir det tvangsgifte? Blir det et såkalt arrangert ekteskap? Som det er jo glidende overgang her. Det som vi kanskje har med tilhøp er at det blir et bryllup som kommer i stand på grunn av kjærlighet og første blikk. Og så er det jo dette her med skal han gifte seg bare med en? Og så er det ikke at det finnes flere koner i og i verden i går eller noe. Det som er helt sikkert at i motsetning til i samfunnet nå, for øvrig, så vil nok et inngått ekteskap være svært vanskelig å komme oss ut med skilsmisse. Og det skal dere tenke på, både dere som sitter her, og dere, at dette her er ikke noe som oss bare driver med en lørdagskveld etter en sein fest. Dette her er noe som skal følge oss og generasjonen etter oss, forhåpentligvis. Og derfor så er det jo så viktig at folket som bor i bygdene her, eller i hele landet, er med på dette her fra første stund, og føler at de er med. Og det er det som er noe av vitsen med denne her, det folkemøtet her. Jeg skal presentere panelen, vil bare si at dette her er ikke et møte der disse her
skal vi si, korifeen har skidd og lærer bort den en vei på døk. Snarere tvert imot, døk skal føle frihet og stille spørsmål, komme med kommentarer, bør helst handle litt grann om det emnet. Det blir jo veldig litt emnet. Det vil være to jenter som går rundt med mikrofon rundt omkring. Det er slik at alle her, uansett rang og stand og kjønn, skal reise seg og si navnet sitt for den fore. Dette her blir jo særdeles viktig å lære seg i en stor kommune med masse folk. Det vil bli anledning selvfølgelig til å stille spørsmål på panelet her. Det vil også bli vanlig en replikk eller noe slik, måtte vi kunne gi rull for. Men da må vi få lov til å presentere den som sitter her. Og da begynner vi med den som kommer fra lengst unna. Og det er Trond Lesjø, som er regiondirektør Telemark Oppland i kommunens sentralforbund, som er en svært, i hvert fall ser det litt ut, mektig organisasjon, fordi at den egentlig innbefatter alle kommuner i landet. Og de jobber hardt med akkurat den kommunereformen og de sakerne her, men det vil han Trond komme og attende åt Seidar, når han tror det. Så vi må vel begynne nærmest på toppen ellers da, med ordføreren, Bengt Fasteraune, Dovre og Steinar Trondhus fra Lesja. Så har vi to rådmenn, Halvor Lisen fra Dovre og en Kai-Ove Lise fra Lesja, og så har vi varaordføreren i Lesja, Hanne Velure. Varaordføreren i Dovre, han meldte avbud, men han var også invitert. Da skal jeg begynne med å gi ordet opp ordføreren, og la meg en gang si at la oss prøve så godt vi kan å unngå at for store og luftige ord. La oss prøve å være konkrete. La oss prøve å ikke være redd for å tolke ting som er nær, for dette her er noe som er nær oss. I hvert fall en gang i tid så var det forslaget Dovre kommunestyre om å erklære Dovre for atomfri zone. Skal altså erklære frihjemming ved for floskelfri zone. Ja, det gjør oss. Nei, men da vil vi egentlig begynne å, med å spørre en Steinar Trondhus. Nå denne her prosessene er kommet i gang. Og så det er så mye at dette her prosessen må gå sin gang, at det er nærmest en orden for regjeringen. Men hva ser du for deg? Hva vil dette her bety for den enkelte menneske, innbygger, borger i Lesja og våre kommuner? Hva ser du for deg at dette her, skal det gjøre livet bedre for oss, eller er det bare noe oss må tåle? Vær så god. Å reise seg. Ja, takk skal du ha. Først så vil jeg si at det var skikkelig trivelig å se at det var så mange som ble oppe i dag. Og så har vel alle våre lyttende mer eller mindre spente på hvor mange som var kom i salen i dag. Dette er overvåret forventning av mine i hvert fall. Og det er bra. Jeg tenkte jeg skulle si litt rundt historien på dette her reformet og begynne med. Som oss kanskje alle nå vet, så er dette her en varslet reform både fra regjering og storting. Fem til sju partier til dem som sitter på Stortinget har dette her med i programmet sitt. Og det kan oss ikke bare gå bort ifra, og det er derfor oss sitter også her i dag. Det er etter mitt syn viktig å være med i en slik prosess når både regjering og storting sier ja til det.
Hvis vi ikke med, så vil vi i hvert fall ikke ha noe styring og kontroll på det. Så det viktig at vi med og har et håp på at vi kan prøve å være med og påvirke. Og så det viktig at vi er i førersetet for å være med og få innspill, ikke minst fra innbyggerne. Men også, som vi sa, at vi kan være med og ha en hånd på rattet i det videre arbeidet som kommer. De sier jo med blant annet at det ønsker mer robuste kommuner. Men så er det mange av oss som da spør oss hva mener de, for eksempel med robuste kommuner. Jeg tror ikke at det er noe godt svar på det. Men slik som vi forstår det i hvert fall, så vil de ha større fagmiljøer blant annet. Og for oss som bor i forholdsvis små kommuner og har små administrasjoner, så ser det som at vi kan være sårbare på det området der. Vi kan gå litt tilbake i tid når det gjelder det vedtaket som er fattet med det arbeidet som vi nå er inne til. Vi har jo et kommunestyrevedtak den 12.5. i Lesja, som der vi inviterte til over det til en prosess for i fellesskap og utgreie en fremtidig felles kommune. Og så skulle felles formannskap få fullmakt til å utnevne styringsgruppen med representanter fra de politiske partiene og administrasjon i de to kommunene. Det er gjort, og det er formannskapene i de to kommunene som er styringsgruppen i prosessen. Og så skal styringsgruppen utarbeide et forslag til et detaljert mandat som blir lagt fram på kommunestyret. Det har så gjort, og så har det oppe i kommunestyremøtet nå om torsdag, så det er også vedtatt i Lesja. Og så skal det da utgreiningen skal baseres på det kriteriet på nedføringen. Det skal blant annet være en fremmest en desentralisert struktur på det kommunale tjenester og administrasjon. Det var en forutsetning for at vi skulle gå videre med dette her. Og det vil si at det skulle være kommunale tjenester til å få det på Dovre, Dombås, Lesja og Lesjaskog. Og så skal det da være en del punkt som skal være retningsgivende førende i det videre arbeidet. Det er viktig at vi er med å ta tak i de problemene og utfordringene som vi møter, og at vi er nødt til å tidlig i prosessen være med å avklare for eksempel det med bruk til utmark. For regionale tjenestenivå kan det så Dovre løse i en felles kommune. Det er flere ting som vil være viktig. Så må Lesja og Dovre synligere ambisjoner med tanke på forvaltningsoppgaver innenfor utmark og landbruk. Det vil være helt naturlig. Og det er helt i tråd med det regjeringens signal er. Om at man skal blant annet være med og gi kommunene større oppgaver. Og er det noe som man er gode på, så er det dette her både med utmark og landbruk. Og det er klart at det bør også utnytte det maksimalt. Likeen så har regjeringen utfordret oss med tanke på fylkesgrensene. Det skal også bli lettere å være med å nyte seg til tjeneste på tvers av fylkesgrensene. Prosessen skal synliggjøre en politisk organisering og i en fremtidig kommune. Og på området som kommunene synes det er nødvendig, så skal ekstern kompetanse knyttes inn i utgreiningsarbeidet. Og til slutt så skal utgreiningen da munne ut en felles forpliktende plattform som beskriver hvor en ny kommune skal bli. Da først skal man kunne ta en beslutning på Bergen Vidar. Vi var så inne på dette her med mandatet. Vi kan fort dra en del eller fire punkt ut fra det mandatet som er viktig. Det går blant annet på dette her med tjenesteproduksjon. Og så vil vi at den skal bli økonomisk bærekraftig, og at den skal være med oss og få på gjennomføringskraft og kvalitet i henhold til nye krav. Og så vil at myndighetsutøvelsen skal opprettholde dagens kvalitet, og den skal være med oss tilrettelegge for nye oppgaver. Dette er med samfunnsutviklingsperspektivet, næringsutvikling, befolkningsutvikling, arealbruk og slike ting er også viktig og at det blir ivaretatt. Og så har vi dette her med lokaldemokratiperspektivet. Hvor skal det bli ivaretatt i en fremtidig ny stor, eller ikke stor, men en ny kommune? For oss blir store på areal, men oss blir aldri store på innbyggere. Da skal jeg begynne å avrunde. Men altså, det er også viktig for oss å si det til slutt, at oss må være med og ta tak i noe tidlig i prosessen
det folk som virkelig er opptatt av. Vi var så vidt inne på, dette er her med utmark og jakt, fiskerettigheter, dette er med helse, slike tunge spørsmål må avklares tidlig i prosessen. Vi kan til slutt si at vi var med fylkesmann på en studietur til Finland, der den på det sterkeste advarte at oss ikke så for stort på det i første omgang. Da ville oss bli bundet opp i prosesser og i utredningsarbeid som ikke ville føre til noen ting. Skal vi komme oss via, så ta et sted om gangen, og etter mitt syn, hvis vi skal komme igjennom dette her på fornuftig måte, så må vi se det mot noen ting som ikke gjør at oss blir for store, og da vil jeg slappe dårlig som oss har som et utgangspunkt i første omgang, for å tilfredsstille oss selv, og ikke minst de pålegger som oss har ifra Stortinget og regjeringen. Og alt sammen på dette her, bakgrunnen for det, det er jo det at vi skal kunne opprettholde og de tjenestetilbudene som har svar per i dag for innbyggerne våre. Takk. Takk skal du ha, Einar. Altså, det er ikke forbudt å klappe her. Det er ikke påbudt. Det er da rolig til selv. Vi stiller sånne spørsmål som Jorden Steinar og Tom Bengt Fasterøyne i Dovre. Vær så god, Bengt. Ja, tusen takk for det. Nå har Steinar sagt ganske mye om den felles prosessen som vi har kjørt i Lesja Dovre. Jeg kom fra et møte i dag hos fylkesmannen, og vi i Lesja Dovre, samt i Gran og Lunner, er nok kanskje de som har kommet lengst i prosessen i Oppland. Om man skal være stolt av det eller ikke, det er litt avhengig av hvordan man ser det. Men vi har jo bestemt oss for at skal man forme en fremtid, så har man nødt til å ta tak i tingene selv. Og jeg hørte på Sigbjørn Johnsen her tidligere i uka, og som nå er fylkesmann i Hedmark, og han sa jo det at det er ikke mulig å være rask nok, for plutselig er nåtid blitt fortid. Og egentlig så reflekterte jeg faktisk litt over det, og det vi snakker om her er jo ikke en sak som betyr nødvendigvis bare noe for de som sitter her i dag. Det er en sak som skal gå over generasjoner. Sigurd Jonsen sa en ting til også som jeg ble til å merke, og det er at det som er saklig riktig viser seg ofte også å være riktig politisk. Og jeg tolker det litt sånn at skal vi få til dette på en god måte for Lesja og Dovre, så må vi lytte også til folket. Vi må få til et engasjement. Det er viktig for oss politikere, men ikke minst så er det viktig å få fram de momentene som vi skal bringe med oss videre. Og så er det spørsmålet om hva betyr dette for innbyggerne i Lesja og Dovre. Lesja og Dovre er to stolte fjellkommuner. De har lange tradisjoner, både innenfor natur, innenfor kultur, og ikke minst et forholdsvis likt næringsliv. Lesja og Dovre, de ønsker å skape et samfunn som er inkluderende. Det er gode tjenester i disse to kommunene, og det er desentrale tjenester, altså det er tjenester der folk bor. Jeg tror politikken er på mange måter lik den, om man jobber med en liten eller med en såkalt stor kommune. Det som er viktig å få fram, det er om det er riktig for fremtiden å stå sammen. Og så tror jeg det at denne reformen her, den går ikke over av seg selv. Det er faktisk et felles storting som har sagt at det skal iverksettes en kommunereform, og da er spørsmålet opp til oss, hvordan skal vi forme det selv? Jeg har stilt mange ganger spørsmålet overfor de som er initiativtagere til denne prosessen, og det er jo Jan Tore Sandner i kommunaldepartementet som går i bresjen, og til og med han sier jo det at store kommuner krever altså sterke grender. Og det betyr at han også er tydelig på at det er store forskjeller på de prosessene som blir kjørt rundt omkring i landet. For i neste omgang så sier jeg det at vi bør ha flere kommuner som bygges opp etter Oslo-modellen. Altså hvor du har både fylke og kommune under ett. Og jeg tror det at hvis vi viser vei selv, tar et initiativ selv og sier hvordan vi vil ha det, så tar vi definisjonsmakten, og det betyr at det da er det vi som bestemmer. Og jeg håper jo det at dette folkemøtet kan være en oppstart på
at vi tar den definisjonsmakten, vi går ut og forklarer omverdenen om hvordan vi vil ha det, for i bunn og grunn så dreier det seg om de daglige tjenestene, og som Steinar var inne på, så er det jo både dette med lokaldemokratiet, det går på myndighetsutøvelse, og ikke minst samfunnsperspektivet, i tillegg til de kommunale tjenester. Så når man ser på to kommuner, så er det mer enn to kommuneadministrasjoner som slår sammen. Hvis det er slik da, etter at vi utreder at dette ikke gavner folket, at det er ikke slik vi vil ha det, så må de komme tydelig frem. Og jeg er opptatt av at en folkeavstemning bør vurderes. Jeg sier bør vurderes fordi at det ikke er besluttet, man kan ikke love noe, men jeg tror også en folkeavstemning er viktig i en slik prosess. Og ikke minst også undersøkelser og spørreundersøkelser, og at man da bruker de fora der folk er samlet. Helt til slutt så vil jeg si det at hvis man vil noe, så får man det til. Og jeg tror det at den største utfordringen som har vært både i Danmark og i Finland, det er at man har brukt alt for lang tid på å utrede altså muligheter på kryss og tvers uten at man har tatt beslutninger. Nå har Lesja Dovre tatt et initiativ. Vi vet hva vår egen kommune står for, og da er det opp til oss politikere å beskrive en fremtidig ny kommune, slik at dere skjønner på mange måter hva det betyr for den enkelte. Det må på en måte være vår jobb fremover nå, og det håper jeg at vi skal klare. Takk for meg. Vi gir ordet at Lesjø, som vil få kanskje de store perspektivet på det, så skal jeg bare få en historisk gjennomgang som går litt grann på det også har utlevd når det gjelder kommunedel og kommunesammenslutning her oppe i fjellbygden. Altså kommunen var jo de gamle prestegjeld. Det var en som begynte med at Lesja og Dovre og delte og Folldal var en kommune da formannskapsloven kom. Og da var det 392 kommuner i landet. Så vokste de folkelige bevegelsene fram på 1800-tallet. Og folk, ikke minst på bygda, begynte å tå og ønske og tå makt selv og styre sin egen hver dag og sin egen tilværelse. Så tallet på kommunen vokste ganske betraktelig, helt fram til faktisk 1957, da var det 744 kommuner her i landet. Men så kom det en veldig interessant sak som og skjønner i hvert fall eldre som kaller Skjei-komiteen. Og det er vel verdt å dvele litt grann ved Skjei-komiteen, skal gjøre det så stutt som mulig. Det ble sagt på Trondheim at den må gripe tak i det nå også. Bruke tid godt. Ja, Skjei-komiteen brukte tid godt, men den var nedsatt i 1946 og avgav innstilling i 1962. Men det var en komité som ikke var bygd på, skal vi si, de demokratiske prinsipper som oss kanskje ønsket i dag. Den var ledet til en meget respektert kar som heter Nicolai Schei, som sørget for at folk har en del mat under kriget. Han sørget for, man må sørge for forsyning, at folk også var en fylkesmann. Og han var sin komité, og de jobbet veldig grundig, og de jobbet både i det store og i det små. Og det finnes et arkiv etter Skjei-komiteen, det er forresten bare 10 meter langt. Det har på Riksarkiv, og det har en masse folk var bygd i landet. Og jeg skal bare lese stutt det som står om Lesja og Dovre. Det vil si Dovre har en mye, mye større mappe enn Lesja. Lesja har en av de minste mappe om i hele Skjei-komiteen. Det sier vel sitt. Hva stor forskjell det er på oss. Vi leser at Åre ordføreren sier at vi har altså to like kommuner. Jeg er ikke sikker på om det er en av sammen. Men i hvert fall så står det her at
den regnet ut hva Lesja har til ressurser. Det er ikke tål mer enn dette her. Herrens hus er under oppføring. Dette er bare på slutten av 50-tallet, 1950-tallet. Herrens hus er under oppføring i nærheten Lesja stasjon. Det ventes fullført i løpet av 1959. Og så kommer det med hensyn til det vi pratet om i dag om byråkrati og offentlig administrasjon. I sentraladministrasjon er ansatt ligningssjef med to assistenter, herredskasserer med to assistenter, samt formannskapssekretær, som også er sekretær for skolestyret, trygdenemnda og en del andre nemnder. Det er åtte skolekretser, der har fire delte, to tredelte og to delte. Kommunen har bygd gamleheim med plass til 25, og de har innført uføretrygd og tuberkulosetrygd. Det er Dovre da, som nå blir det psykolog. Dovre har en nyrestaurert administrasjonsbygg med Dovre stasjon. Den har følgende tjenestemenn i heldagsstilling. Formannskapssekretær, kommunekasserer med assistent og ligningssjef med assistent. Folkeskole holdes nå i to syvdelte kretser, en firedelt og en todelt små skolekrets. Det er innført kommunal uførhetstrygd i Dovre. Så da hopper konklusjoner i Lesja og Dovre, for den er ganske grei. Lesja kommune opprettholdes som egen enhet med sine nåværende grenser. Dovre kommune opprettholdes som egen enhet med overføring til Folldal av de tre Bergsengsetergårdene i det den vestligste Bergsengsetergårds vestgrense blir ny kommunegrense. Men i Dovre var det jo mye mer alvor, fordi at der var det sterke krefter som rett og slett ville, spesielt i Folldal, som ville legge mye mer til Grimsdalen og Kjerkil og Folldal. De sier at Kjerkil er helt naturlig til høyre den Folldal. Folldal er i over der, og til høyre den dalen. Det er nærmest et overgrep at Dovre har tettlinger seg vent. Der. Og da var det jo gruvedrift, ikke sant? Og det var store byer. Det var ute og gå på Malmor og både i Grimsdalen og på Tverrfjellet. Og da sier jo Dovre det at det som Folldal nå driver med, er noe av de største overgrepene de har vært borti i hele sin historie. Det er helt forferdelig at Folldal skal være så frekke, uten å tilby erstatning på noen som helst måte. Så det var jo da, som dere vet, ikke noe å bli skjønn. Flertallet i Kjerkomiteen var for å overføre Kjerkil og Folldal. Men Skei selv, han var imot det. Og da var det som oftast slik som Skei ønsket det. Og så var det jo dette her banket gjennom i Stortinget. Det var ikke noe mer med tid. Og den gangen så var jo Arbeiderpartiet, ja, omtrent ikke stort som det begynte å bli nå. I hvert fall så hadde de mye makt, og alt gikk. Det som er interessant å se, er det at det var jo da 290 færre kommuner etter at Skjerkomiteen var ferdig i Norge. Men det var nesten ikke bråk. Noen kriger var det i en del kommuner, og noen kriger var langvarige. Men folk, kommunene, aksepterte det. Og etter noen år, så hadde de fleste glemt hva deres kommuner nærmest de kom fra. Så var det der skjerkompetent stående mer eller mindre. Det var noe utvalg, og det var noen færre kommuner. Og det ble noen flere her og der, og jeg refererte jo da til den siste kommunesammenslåingen med Mosvik og Inderøy, ja, i Nord-Trøndelag.
Så per i dag, tror jeg, Persson, så det 429. Da har telemarkforskning de feil her. Men det er kanskje noe som har skjedd da til bilen. Ja, ok. Det var ikke langt om da. Nei. Og der står da saken i dag med Lesjadover, og nei, da tilføyer jeg til slutt til denne historiske stufte sammendraget, at Lesjadover var jo da avskilt skilsmisse i 1861. Og det var faktisk ikke noe bråk, ikke noe særlig bråk i den tiden. Det var så lite bråk, og spesielt Lesjingene, bare som dere vet, altså storskinna, at Dovre kan få tål Dombås, for det er ikke noe god vei. Men en annen sak er det at selv om det var avskilt da, så tok det altså 120 år før en offisiell grense var bestemt mellom Lesja og Dovre. Hun ble nedsatt eller fastsatt på kommunaldepartementet på 80-tallet. Og det vet jo at grensen mellom Ålvendingen er ikke fastsatt. Den dag i dag, så det blir sikkert en artig sak å fortsette seg med, det blir sammenslåing. Men det var den historiske gjennomgangen. Nå skal vi hoppe kanskje til den moderne tid, Lesja. Vær så god. Ordet ditt, og du har fått enig om at du er høy på i cirka 10 minutter. Ja, takk for det. Jeg har jo nettopp begynt i KS. Jeg har jobbet i 5 kommuner med størrelse fra 2000 til 3000 innbyggere, så jeg har litt sånn erfaring fra ulike typer kommuner, bykommuner og landkommuner. Og 25 år til dem så er jeg rådmann, så jeg har liksom litt, det er liksom litt min bakgrunn for å jobbe med kommunestruktur nå, og ha noen synspunkter på det. Hvis det skal være kort, så kan jeg si at problemet, hvorfor vi får en kommunereform, og at Stortinget overvelde flertall der går for at vi skal ha en kommunereform, det er jo at vi har store kommuner. Vi har store kommuner med nesten ingen innbyggere. Vi har for eksempel Rendalen, for å ta et eksempel som ligger litt unna her, som er større enn Vestfold fylke, og som har ca. 2000 innbyggere. Og vi har store kommuner i antall innbyggere som veks utover grensene. Og da bør vi ikke gå lenger til Hamar. Hamar by, den er i 3 kommuner. Det er i Stange, og det er Hamar by, og det er Ringsaker. Og det kan godt hende at det er den siste delen av utfordringen som det er viktigst å få gjort noe med for den norske samfunnsutviklingen. Men det er også store utfordringer for distriktskommuner som har folketallsnedgang, og som har en aldrende befolkning, og som møter de samme kravene til kommunale tjenester som de store kommunene. Og man vet også hørt om Skjei-komiteen. Den avgav mange innstillinger mens den holdt på, men de fleste endringene ble iverksatt 1. januar 64. Det er altså 50 år siden, og utredningen skjedde på 60 år siden. Altså før bilrasjonering og rasjonering var slutt, mens du måtte stå mange år i kø for å få telefon i store deler av datene. Det har skjedd en del ting. Det har vært en eksplosjon i hva kommunen holdt på med, hva slags oppgaver det var, og hva slags krav det er til faglig kvalitet og kompetanse. Alt dette her gjør at det er relativt brei politisk enighet om behov for en reform. Regjeringen har satt ned et ekspertutvalg, og de sier at med dagens oppgaver så bør kommunene for å løse oppgaven på en god måte ha mellom 15 og 20 000 innbyggere. De ser liksom standarden. Statsråden har sagt at det er ikke noen absolutt grense, og både statsråden og stortingsflertall har jo sagt at det er lite aktuelt å bruke tvang, det er mer unntaksvis. Så det er en frivillighetsreform. Og det var utgangspunktet. Så er det dette med robuste kommuner, både knyttet til kompetanse, økonomi og så videre, som er noe av begrunnelsen, som er en faglig for at vi må se på kommunestrukturen. For når man først gjør det, så gjør det kanskje på 20, 30, 40, 50 år fremover. Og da må vi se mest fremover enn bakover, enn fremover. En liten artig ting, i forbindelse med 1814-jubileet nå, så begynte å se på den boka som har kommet ut, hvor mange plasser i Oppland valgte man representanter
til møte på Hund, som igjen valgte utsendinger til Eidsvoll-forsamlingen, og det var 18 distrikt. Så kommuneindelingen i vårt land er egentlig bygd på kirkens indeling fra gammelt av. Og den gangen så klarte man seg altså med 18 kommuner for å velge utsendinger til, som skulle igjen velge utsendinger til Riksforsamlingen. Det var i 1814. Nok om det, nok historie. KS som organisasjon, vi har ikke noe standpunkt om kommunen skal være slik eller så, hvor grensene skal gå hen. Vi har sagt at det som er viktig for oss, det er to ting. Det er at lokaldemokratiet fungerer og består, og at kommunene blir satt i stand til å løse de oppgaver som er pålagt. Foreløpig så har det vært enighet i Norge om at alle kommuner skal løse de samme oppgaven, og da vil jo det kreve en viss størrelse, et visst faglig apparat, for å kunne gjøre det på en god måte. Og det andre punktet som KS har vært tydelig på er at det er helt enstemmig i KS at det skal være et folkevalgt regionalt nivå. Regjeringspartiene er jo ikke begeistret for det, så det blir spennende å se hvordan de spiller opp til det, men det er i hvert fall KS sitt standpunkt. Så kommunene selv må finne svaret. Hva er det vi vil? KS, vi kan støtte opp med en del utredninger av nasjonal interesse, og vi kan bidra med faktaopplysninger og prosessbistand i den grad vi har kapasitet til det. Og vi skal være kommunens beste venn, sier vi. Men vi sier også da at vi skal være en kritisk venn. For om man nå har bestemt seg på forhånd at vi vil gjøre noen ting, så er det i og for seg et greit standpunkt, men da tar det også en liten risiko. Fordi at man har sett i den kommuneproposisjonen som det heter, som kom i går, så viste statsråden fram hvilke gulrøder har vi for dem som vil gjøre noe. Det vi ikke har sett, det er fisken. Det er en fokusert sak som heter inntektssystemet, som bestemmer hvordan penger vi overfører til kommunene. Og der kan man skru på diverse ting der, som gjør at det å være liten kan bli kostbart fremover. Dessverre får vi ikke svar på hvordan vi skru på inntektssystemet før våren 16, også rett før man må ta standpunkt til hva man skal gjøre. Men vi har en del utfordringer i samfunnet, som kommunene blir stilt over for de kommende årene, som vi prøver å ha med seg i diskusjon. Det viktigste fra mitt synspunkt er at man har en ordentlig diskusjon, og ikke tenker her og nå, og tror at man kan regne seg fram til om det lønner seg på kort sikt å gjøre slik eller så. Men helt blikket og så langt fremover. Dette, når vi tenker at det er 50 år siden sist, og kanskje 30, 40, 50 til neste år, så må man ha litt i lange linjer. Og jeg vet, som dere allerede kanskje har merket her, men vi får det først smellen etter 2020. Da får vi en voldsom økning i antall eldre i dette samfunnet her. Og det er jo behov for mye arbeidskraft å gi den servicen som skal være der. Og det stiller også store krav til den statlige finansieringen. I den såkalte perspektivmeldingen som Finansdepartementet ga ut før forrige valg, så sier man at man må øke skattene med 6% av bruttonasjonalprodukt i 2040 eller 50, slik i farten, for å kunne opprettholde dagens standard på pensjoner, eldreomsorg, sykehustjenester, og så videre, og så videre. Så her har man en langsiktig økonomisk utfordring, og vi har sett oljeprisen de siste dager, og at det kan svinge ganske fort. Så der har vi en utfordring. Og vi har det at vi er ganske mange eldre, og færre som kommer inn i arbeidsmarkedet relativt sett. Og det betyr at det blir ganske stor kamp om å få tak i de flinke folka. Og det som arbeidsgiver da å kunne ha et fagmiljø, ser vi i hvert fall blir viktigere og viktigere. Det å være alene på et fagområde, det kvir de unge seg for i dag. Selv om de har master, så å være helt alene på et fagområde kvir de seg for. Så å bygge opp robuste fagmiljø, der går det en av flere, og hvis den ene blir borte, slutter, så har du fortsatt mulighet til å levere tjenestene. Det er relativt viktig. Og distriktskommunene har betydelige utfordringer i og med at vi har en voldsom sentralisering for tiden mot de store byene og mot Oslo-Gryta spesielt. Og hvordan skal man da kunne opprettholde et grunnlag for å ha gode nok tjenester i distriktskommunene? Det er en virkelig kjempestor utfordring. Så min oppfordring er at du må ta diskusjon, prøve å tenke langsiktig og finne de riktige svarene, og i den diskusjonen så er det kanskje viktig å understreke at det er mye følelser. Og følelser er også relevante argument i tillegg til fakta, for det har jo identitet å gjøre.
Men identiteten går jo ofte til grenda, eller til lokalsamfunnet, ikke nødvendigvis akkurat dette der kommunegrensa går. Så den var fastsatt først i 1980. En utfordring som er spesielt for Norge-Brandstaden er jo at til sammen så er det vel omtrent nok da, til å tilfredsstille dette kravet på 15 til 20 000 innbyggere, 6 kommuner. Men det er en geografisk form som gjør det ganske utfordrende med en slags V, og få koblinger mellom Otadalen og dalen her. Så det er klart det er utfordrende, men det er på en måte, da har man folketall som nærmer seg det ideelle størrelsen, det er ekspertutvalget sin oppfatning. Og det med dagens oppgaver, den kommer en ny innstilling nå i desember om hvordan de ser på det hvis kommunen skal få flere oppgaver. Så mitt spørsmål er litt sånn provoserende, det er jo, er det nok bare Lesja og Dovre, eller må vi tenke større? Som sagt, vi har ingen svar. Vi kan hjelpe deg i prosessen, og synes det er viktig at det er diskusjon. Også veldig fint at du involverer befolkningen, for en del av de prosesser som har gått før, og som har stærmhøgget, har jo vært at man har kjørt en prosess litt for internt i kommunen, og så ikke involvert befolkningen, og så blir det blankt nei i en folkeavstemning, for det har ikke vært en god nok og lang nok diskusjon blant folk flest. Så jeg synes det er veldig positivt, og håper vi får et fint møte. Takk. Takk. Det er jo en del politikere fra forskjellige partier, så vi skal bare helst ut referere hva de står for, eller hva de sto for i år. I hvert fall. Senterpartiet kjenner oss jo. Det er et klart parti. Ingen sammenslåing uten at det skjer frivillig uten å ønske i aktuelle kommunene. Arbeiderpartiet, de har selvfølgelig både regnet andre holdninger, men de sier jo at det bør være frivillig, men ikke på en slik måte at enkeltkommuner kan stanse en hver endring som er ønsket av nabokommuner og er hensiktsmessig ut fra regionale hensyn. Det er veldig fiktig, unnskyld, eller fornærmende Arbeiderpartiet, men det er veldig fiktig formulering. SV er nesten som Senterpartiet, bortsett fra at den selvfølgelig holder meg i statlig styring. Og så har du Høyre, da, som har vært en drivkraft i denne her kommunereformen, så kjenner jo deres posisjon, og så har Fremskrittspartiet gått i Høyres retning egentlig. Det er jo et liberalistisk parti, så det først var jo for frivillighet. Nå er det litt mer tvangssammenslåing i ordbruket deres. Kristelig Folkeparti er splittet på midten, helt på midten, så å si på midten, men vil gå inn for tvang eller ikke. Og Venstre, de er jo da, ja, de vet jo ikke helt hva de går inn for, men de kaller det i hvert fall større kommuner, kaller det en velferdsreform. Det er det Venstre bruker, og de er vel heller ikke fremmed for å bruke forskjellige finurlige midler til tvang. Da er oss ferdig med den innledende runden, og da skal jeg bare minne på at disse der, to der med veggen, de går rundt med mikrofon og går rundt overalt, det var litt trangt her, så de kommer ikke mellom bordene, så de strekker mikrofonen bortover bordene, og så må de etter hvert gi mikrofonen at den blir opp til dem. Og så var det navn og reisested. Og det gjelder absolutt samtlige. Og da er ordet døpt bort og brukt det. Og så har ikke fastsatt noen tid, men brukt tiden jeg kaller nå. Og som sagt i panelet her, så er det jo en veldig fin start på den prosessen, og å få et ikke folkemøte med så stor frammøte. Så, vær så god. Johan, du må reise deg, og så sier jeg mikrofonen. Ja, det er det. Hvor sier jeg det?
Det er også interessant å få legge merke til det som har skjedd. Det er også interessant å legge merke til det som har skjedd. For få år siden så var det slik at hvis noen i Versal Dovre unntar framkom at det var en kommune, var det nærmest som å banne i kirken. Nå har vi inntrykk på at de fleste syns at det alternativet det er veldig greit. Ved kommunesammenslåing så tror jeg at det avgjørende er at innbyggerne kan identifisere seg med navn. Det kan oss i Versal Dovre. Og flytt ganske mye om navn i det daglige. Men jeg har lyst til å stille et spørsmål at ordfører om her. Har dere sett dere med resten til ordførerom i Nordland for å drøfte flere sammenslutningsalternativ? Nærmest for å sondere stemningen og tjeningen. For i tillegg til at to og to kommuner slår seg ihop, altså Versal Dovre, Selje og Vågå, Lommersåk, så har en alternativ med Versal Dovre selv som en kommune, og Vågå, Lommersåk som en i Oppedal. Og så har en det mest vidtgående alternativet som en kommune på alle de seks i Nordland, seks som eksisterer i dag. Og det er slik at anbefalingen fra det såkalte ekspertutvalget som kommunaldepartementet har sett ned, og som Børsø nevnte, de har kommet med en delrapport som går ut på at en kommune skal ha minst 15 000 til 20 000 innbyggere. Så det som det skulle få gjennomslag og bli normen, så ligger oss fullt an i Nordland med å slå ihop to og to kommuner. Skal vi prøve å få svar fra dine ordfører? Jeg har bare et par litt. Ja, ok. Alle seks kommuner har 19 100 innbyggere. Versal Dovre selv har 10 800. Om det skulle bli alternativet. Vågå, Lom og Skjåk har 8 300. Ja, da kan vi stoppe der, husker jeg. Takk skal du ha. Bengt, reise seg. Vi har diskutert det i Nordland, seks ordførere. Og man har kommet ganske tydelig fram til at selv om Vågå ønsker å kjøre en prosess for seg, sånn som de gjør nå. Og det samme har vi gjort også i Lesja og Dovre. Lom og Skjåk er ikke helt på plass ennå. De skal ha noen møter nå i neste uke, og fylkesmannen har jo blant annet krevd en tilbakemelding nå innen 10. desember på hvordan de ser for seg prosessen da fram mot 2016-2017. Alternativene har vi også diskutert da gjennom å se på det regionale samarbeidet som er mellom disse seks kommunene. Og jeg har jo sittet den tenketanken også til fylkesmann, og det regionale samarbeidet tilsier jo at det også kunne vært den type diskusjoner. For det regionale samarbeidet i de seks kommunene er ganske omfattende, mer omfattende enn det folk tror. Men det er ganske tydelige tilbakemeldinger på at man ønsker å se på dette i forhold til at det er to og to kommuner. Det har egentlig ikke vært andre eventualiteter som har vært behandlet seriøst egentlig. Det er det som har vært tilbakemeldingene. Det du sa med ekspertutvalget, så vil jeg jo si at det ble jo gitt noen signaler nå i forhold til ekspertutvalget, selv om det ikke er noe offisielt, så tolka jeg det litt sånn når kommunal eller statsråden hadde sitt møte med oss her i forrige uke. Og det de er villige til å se på, eller det de kanskje kommer til å se på, det er at de ser på kommunale oppgaver i forhold til størrelse. I og med at kommunalministeren har sagt at 20 000
ikke nødvendigvis er det altså noe tall som man skal hengse opp. Ja. Takk, Steinar. Jeg kan supplere litt da, for når det gjelder tallet som verserer med 15-20.000 innbyggere, så var det siste som vi har fått med når vi har vært på disse kommunereformmøtene som har vært nå, og der har jo både Sanner og likevel til alle rensen statssekretæren vår, og det har jo gått bort mer eller mindre i forhold til det her med antall innbyggere. Det som er, det de er mest opptatt av, det er at oss prøver å finne en måte som alle kommunene er best kjent med, og det er akkurat det oss i Lærstad prøver å få til. Også er ikke så opptatt av dette her med innbyggerantallet, men oss skal være med oss og prøve å ivareta det som er identiteten vår, og likens det som er den mest naturlige feltet for oss. Og Lærstad over er en naturlig samarbeidspartner, slik som oss er det i den sammenhengen her, og ikke gå større ut når det gjelder disse her Vågå og selv Vågå og Lommersåk, så har jeg jo tenkt inne på det, men dette her innbyggerantallet er ikke det viktigste per i dag, og likens er det vel det er så dårlig som føles det mest naturlig. Selv må vi ikke bli store på innbyggertallet. Du kan jo ha, som det står i sangen, lykkelig som liten. Ja, hvis dere har det anledning i alle sammen, fremdeles, ikke sitt for lenge over det, eller det især ikke så godt bakover, men du må, ja, du reiser jo navn og grad. Slik som jeg i Dovre heter i Asbjørn. Jeg heter Asbjørn Amler, og jeg er i den heldige situasjonen at i mine snart 40 år her oppe i Norddalen, så har jeg jobbet cirka halvparten av tiden i hver av de to kommunene. Det har vært en erfaring å samtidig finne ut det at det finnes kjempebra folk i begge leire. Det går helt fint å jobbe sammen, og vi behøver ikke være redde for avstand. I de siste årene så har jeg fått arbeide sammen med elever og lærere som kommer fra andre deler av den sørlige delen, altså hvis man tenker fra Nord-Trøndelag og sørover. Så viser de det at vårt område er veldig interessant. Vi har noe å jobbe sammen om. Og jeg vil hilse denne prosessen som er kommet i gang nå. Vi vil jo gratulere Vigga med å ta initiativet. Men jeg vil hilse denne prosessen som er kommet i gang nå velkommen. For jeg tror det at vi sammen kan bli et ganske bra lag. Vi har veldig lite å kjempe mot hverandre om. Jeg er av de som bruker fjellet mest, og ser det at vi ser ikke grensen i fjellet like lite som vi ser det under vann. Men vi har veldig mye felles å gripe fatt i. Og det som kan være veldig interessant, det er å høre noen tidsrammer som kommunene har satt for det videre arbeid. For det kan være interessant for oss. Og hvordan eventuelt innbyggerne blir tatt med på råd, på veiledning videre fremover. For jeg tror faktisk at vi kan ha noe å bidra med i prosessen. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Skal bare si at vi skal bytte så lenge ha en kaffepause. Og så har vi så heldig å få 9. klasse på skole her til å sørge for bevekning. Så det er oss heldige at oss har elever som stiller ut for oss, og det kan man få en klapp på skjema. Det prøver vi ikke å nå, for å fyse opp og skjenge på det man har. Men så til et par, spørsmål og innlegg før kaffepausa. Så der ja. Ja, Jan Soli. Og jeg er jo politiker i Dovre. Jeg har et enkelt spørsmål. Robuste kommuner.
Hva legger for eksempel KS i en robust kommune? Hvilke tjenester skal det tilby? Det ene spørsmålet. Det andre spørsmålet er jo da hva som er viktigst i sammenslåingen. Jeg har jo lest det politiske papiret, der det er da utmark. Forvaltning til den er av det viktigste punktet. Men ut fra min mening så er det arbeidsplasser i kommunene. Vi må ha noe å gjøre for å få folk til å bo her. Det er to spørsmål jeg vil gjerne ha kommentarer på. Men det stiller jo at ja, det første er jo at Lesjøen, men når det gjelder litt her med tidsplan, så har oss jo visse ambisjoner, men altså dette her er upløyd mark for de fleste av oss. Men oss håper at oss kan kunne være med oss og legge fram en del ting i løpet av vår, sommeren 15. Men her er det en del osikre momenter som er inne og går. Om oss skal blant annet ha en folkeavstemning, om det er riktig å knytte den opp til valget og slike ting, så har oss ikke noe på fasit der enda. Hvis det skal være en folkeavstemning, og det er som en Bengt var inne på, det er vel kanskje riktig etter mitt syn, og ikke bare kanskje, jeg synes det er riktig at innbyggere kan være med og uttale seg på det på gjennom en folkeavstemning. Men også lærmestolig tenkt den rundt dette her med valget. Det er mulig at det er feil, og så legger det inn akkurat der. Ja, Bengt, har du noe tilfelle? Ja, når det gjelder tidsplan, så er jeg helt enig. Også fram i høsten 2015 så er det snakk om at man har en sånn førstegangsdiskusjon i forhold til det som går på kommunesammenslåing. Det er i hvert fall en tidsplan vi har lagt ut. Spørsmålet til Johan Solli, så er det jo helt rett at i det mandatet som kommunestyret da ga til felles formannskap for å utrede og lage da et mandat, så var det tatt opp spesielt det som gikk på fjell. Men i det som ligger på samfunnsutviklingsperspektivet, så står det jo da i mandatet nå at det skal da ha fokus på næringsutvikling, befolkningsutvikling, hensiktsmessig arealbruk, samferdsel, samfunnssikkerhet og beredskap, miljø og klima, og også på den sosiale utviklingen i kommunen. Så de tingene vil jo bli fanget opp der. Og det er kanskje også det viktigste området hvor man må sette ned arbeidsgrupper som består av helt andre folk enn politikere og administrasjon i disse to kommunene. Det er jo her man virkelig må få røster fra de som mener noe om akkurat dette med samfunnsutvikling. Takk skal du ha. Ja, da tek oss vel kaffen. Og kunne tenke meg at under den kaffepausa så kan dere prøve å tenke litt mer konkret? Kanskje skal få noen spørsmål, ikke være redd å stille spørsmål om geografisk plassering, om dere som jobber i det offentlige, om fagmiljø, alle disse her viktige spørsmålene. Det er ikke sikkert et tresvar. Enda bedre så skal jeg ta i hvert fall ett spørsmål som vi har fått skriftlig her, og da må vi akseptere at det er anonymt.
kan jo få et tusen styrt, kanskje ikke så enkelt, men både her må dere ordføre og rådmenn. Vil det være to kommuneadministrasjoner? Ja, men det er først for å enten dere må reise seg og svare opp på det da. Ja eller nei? Det er en del forvisen. Hvis vi slår ihop kommunene, så blir det en administrasjon. Det blir en ordfører, det blir en rådmann. Ja. Men det kan jo bli hvem som helst. Ja, jeg går ut på det ordfører, jeg får selv bestemme det ikke. Ja. Og så satsa på å drive på til cirka halv ti, og som jeg har sagt, så er dette her en gyllen anledning. Og de har jo sagt ordføreren at dette her vil de høre på, men da må vi jo holde noe høyere. Så det blir nytt anledningen. Der er han, da kjenner vel ei med en mikrofon. Jeg heter Jørgen Berg-Dombås, og har mesteparten til slektene på Lesja, men det er litt på Dombås i fleste årene, men nå er jeg først at enda til Lesja. Og jeg synes samarbeidet slik det er nå fungerer veldig bra, og jeg er litt redd for å skake på røyt og så slå ihop hele Norddal, så jeg håper at det kan bli kommet arbeidet for å også slå ihop Lesja og Dovre. Og nå går det vel rasen i Romsdalen om noen timer, og så blir det bygd en dam i Rosen, og da er jeg så egentlig utestengt fra omverdenen som en kring. Så da har jeg fått føle opp, takk. Det var en original tanke, da bør vi egentlig ikke diskutere meg her. Men bare håpe på ras, så... Ja, det... Var det noe... Største spørsmål der, som skulle svare på? Nei, det var bare at du skal uttrykke for en mening. Ja, så... Der er det en hånd. Ja, vi må reise dere om og si navnet ditt. Vente på mikrofon. Og har vi mikrofonen i hånd? Jeg tror jeg også noen. Og jeg vil erkjenne halvdine og flytte over et dårlingen, og nå har vi ikke lukket der. Nærmere en mikrofon i hvert fall. Ja, og det er en ting jeg er litt opptatt av. Jeg jobber ikke lenger, jeg er pensjonist, men ser at det skurrer en del, syv ganger de har dette ved land, politikere, både her og der. Og det går mye på persongreier. Og hvis dette skal lykkes, så er det bare at de prøver å modereres litt grann. For det kan bli kjekt for befolkningen å bare se at det er ganske mange som er uenige da. Og at hvis det skal da felles delmål og hovedmål, så må vi tenke langsiktig. Og det er bare å gå i kompagniskap med Lesja og Dovre. Enn å famne over Våga, Lom og Sjåk, for du kan ikke heller styr på mange kjerger om gangen. Hvis du ser at du skal gjøre at du ikke må til. Nei. Det er det jeg får si. Noen som har prøvd min dag, mislykket stort til. Takk skal du ha. Takk, takk. Det er en... Anton Hole, det... Vet vi. Det er sånn. Jeg har opptatt av mange ting med det her i sammenslåring, men jeg tenkte bare til å stille noen spørsmål. Det som ligger med nest nærest. Det næreste er kanskje fjellet, men helsetjenesten er viktig. Jeg har lyst til å få litt historisk på det, som jeg var inne på i starten her. Og så har jeg helt fra 1880-tallet hatt kommuneleger, som den gang heter distriktsleger. Da hette distriktslegen i Lesja med bosted Dombås. Den siste som ansette den stillingen var den halve Eskeland, tidlig på 70-tallet.
senere så fikk oss jo kommunelege Børsa. Og det er litt uttatt av da, det er jo det her med den desentraliserte tjenesten. Gamle Gullberg som bodde på Tombås, han dro på Trilogos ture til Nesjåskog, han tok sin død av det. Det står i nekrologen at disse tre dagers ture til Nesjåskog tok hatt på ham, står det. En gang ble han liggende et stedelivet, sleden hadde vestet og hesten var løpt sin vei. Han fikk mye sykt og døde til den. Ikke fullt sak i dag, men han har behov for en desentralisert tjeneste. Og som dere vet, så har Nesja de siste årene mistet mye helsetilbud. Og så har han mistet ambulansen. Og så har han mistet en robust legevakt, vil jeg si. Og så er ferdig med å miste det som heter bakvakt. Så vil det ikke være lege tilgjengelig i Nesja og Dovre. I hele tatt, slik som det er i dag. Og den er altså tilbake til 1880-tallet for å finne parlamentet. Så derfor så vil jeg stille spørsmålet til ordføreren spesielt, og si at jeg håper at dere ser at den desentraliserte helsetjenesten er svært viktig for folket. Det er ikke snakk om bekvemmelighetshensyn for doktoren her. Det er folk i utkantkommunene, og i utkantene av de store kommunene som blir, som er avhengig av å få en tjeneste som fungerer. Og det er ikke noe misforhold mellom å ha en desentralisert tjeneste og ha en robust tjeneste. Så jeg vil utføre litt på å si hva dere mener om den fremtidige organiseringen av helsetjenesten. Ja, dere ser et svar hver på det. Det er et fryktelig viktig tema når det gjelder helsetjenesten, og jeg sa det innledningsvis også. At det er noe som først oss skal ta tak i for oss å kunne gi et svar på. Men som du sier, Anton, det er klart at det står i mandatet, det står i vedtaket, at vi skal ha en desentralisert struktur, og det innebærer selvfølgelig at vi skal ivareta tjenestene og tilbudet og innbyggerne på best mulig måte. Og også helt avhengig med de avstandene som vi har, bare i Lesja Dovre, og har et desentralisert tilbud innenfor det området der. Og det kan jeg med sikkerhet si at det er ingen av oss ordførere som vil gå for noe annet enn et tilbud som er forsvarlig for alle. Det er utgangspunktet, men jeg har jo ikke begynt å diskutere detaljene enda. Nå skal jeg fått prate på det overfladiske i omtrent på og innad i kommunestyret. Bengt? Du har lov til replikk, Anton, Ja. Tjenestene skal jo på en måte være der folket bor, og det er jo selvfølgelig også en del av helsetjenestene. Jeg tror det er viktig at man ser på omsorgstjenestene også som en del av det. Og det er klart, de er jo på mange måter plassert trygt både i Lesja og Dovre, og det tror jeg også fortsatt at de skal være. Når det gjelder dette med det rent sånn organisatoriske forhold til leger og legevakt, så er det også her muligheter til å ha en forferdelig rabalder. Så disse tingene må man begynne å snakke om tidlig. Og så må man ha brukerperspektivet for øyet. Man må tenke litt ut fra enkelt hvor langt skal man reise på ting. Og det er ikke reise i kilometer, det er reise i tid. Det er det som er det viktigste. Kommer man til Oslo og man skal kjøre 18 kilometer, så tar det kanskje 5 kvarter. Ikke sant? Og da er det kanskje bedre å noen ganger å reise 40 kilometer her, og det tar en halvtime. Det er viktig at man har det for øye. Og så er det vesentlig at det er fortsatt næringsutvikling som må til for at vi skal kunne ha gode tjenester. Hvis ikke det blir næringsutvikling arbeidsplasser, så blir det heller ikke skatteinntekter til at vi får gode tjenester. Det er fryktelig viktig. Takk. Det er skjønt. Jeg skal selvfølgelig ikke blande borti hvordan man skal organisere tjenestene her, men jeg kan bare nevne hvordan nasjonale regelverk griper inn i handlefriheten og mulighetene. Det er på høring nå, eller har vært på høring, nye forskrifter om til dette med legevakt. Der stilles det svært høye nye krav til legevakt, som gjør at en rekke distriktskommuner vil slite
sånn som vi ser det, og har advart mot å på en måte begynne med dette før grunnlaget, eller krav til spesialister og så videre. Men dette er bare et eksempel, det er derfor jeg kan gjøre det. Det kommer stadig sånne nasjonale, faglige normer som presses ned over oss, over kommunen, med basis i, holdt på å si, fagfolkas litt ideelle krav. Og dette er bare ett eksempel, og dette kommer på området til området, og er det egentlig kommunesektoren er litt utsatt for i forhold til å levere den kvaliteten som forventes i fremtiden. Så nå håper jeg at det blir stoppet, inntil, i hvert fall inntil videre, men her ligger det mange sånne elementer som kan utfordre måten vi driver tjenestene på i dag. Og vi vet at de gamle distriktslegene, de jobbet natt og dag, og var billig i pensjon. Flertallet av legene i dag er jo kvinner, og vil ha en helt annen arbeidssituasjon, så vi står overfor noen utfordringer her for å få dette til å henge helt ihop. Takk. Ja, takk. Anton, ja. Takk for kommentar til det jeg har. Det er veldig viktig den såkalte nye akutforskriften som er på trappen nå, som også har hatt en høringsuttalelse på for Østfold kommune blant annet. Den setter slike krav til legevakt, at faktisk så kan det bli vanskelig å utfordre legevakta punkter enn også innenfor kommunale legevakta. Det er en fullstendig meningsløs kravspesifikasjon til legers kompetanse og til overvåkning av unge leger som skal jobbe i vaktsituasjon. Det kan også ha en veldig utfordring fremover med å kunne greie å opprettholde en forsvarlig helsetjeneste i utkanten. Så det blir som sagt bare verre og verre, egentlig. Ja. Ja, mikrofonen her, ja. Jeg heter Aud. Og du heter Aud. Einbu, kanskje, fremdeles? Ja. Ja. Jeg bor da på Lesjaskog, og jeg er kanskje litt mer vestorientert enn mange her. Så nå når det blir diskusjon om sykehus og legevakt og slike ting, og da tenker jeg fylkesgrense mot Møre og Romsdal. Og så er jeg klar over det at oss som bor på Lesjaskog, oss har onde halve veien mot Molde og sykehuset der, mot oss har på Lillehammer. Oss har halve veien mot legevakt på Åndalsnes mot Otta. Og når en nå skal diskutere kommunegrenser og slike ting, går det ikke da an å diskutere fylkesgrenser også, og at man kan komme seg over fylkesgrenser og få tjenester der som ligger nærere oss enn hvis vi skal måtte reise opp Otta hele tiden. Det er beintøft å være syk og kjøre 20 mil midt på natten. Så hvorfor ikke å se på fylkesgrenser, den første regulære grenser? Det er mitt spørsmål. Takk, og det var du, Hanne, ja, vent da, du er på vei opp, så da... Nei, altså, når det gjelder beredskap, så mener jeg at det bør ikke se noen grenser i hele tatt. Beredskap må altså rett og slett være der det er mest formålstjenlig i forhold til de som blir syk. Det tror jeg må være lederegelen. Det gjelder både legevakt, det gjelder ambulanse, og det gjelder sykehus. Og de tilbakemeldingene har vi gitt gang på gang. Vi prøvde oss også med en felles ambulanse Lesja, og så også da deler av Rauma sett under ett, ikke sant, for å kunne argumentere for at det skulle være mulig for å få til en ambulanse ekstra. Og jeg synes faktisk oppe i Nord-Gudbrandsdalen så er det altså ikke mye for langt. Jeg har bodd 13 forskjellige plasser i landet, og jeg har aldri vært på en plass som har altså så langt tjenester, helsetjenester som det vi har. Og de tingene vi snakker om her, det er altså helt vesentlig, og det er noe som Lesja og Dovre må stå sammen om. Både ambulanse, og ikke minst også at man må frakte folk dit det er mest formålstjenlig. Og det vet jeg også det blir gjort når det er hvertfall akutte ting. Så fylkesgrenser i så henseende, det er en organisatorisk grense, og må på en måte ikke legge noe til hinder for det du snakker om, Aud. Ok, Hanne. Og da... avsluttes som jobben av Santon etterpå. Da er det sånn at det er sagt fra regjeringens side at det skal være, altså dette her med kommunereform, det skal inneholde alle muligheter, alle aspekter, også
Det er både kommunesammenslåing, det er kommunedeling, og det er fylkesgrensejustering. Og da tror jeg skal tenke litt grann videre. Jeg skal ikke bare klappe sammen to og to kommuner. Det er heller ikke alltid noe inn å være veldig like. Det er faktisk viktig å kunne komplettere hverandre. Det ser vi i forhold til for eksempel Gjøvik og Lillehammer. De har faktisk en utfordring med at de er for like. De har ikke denne muligheten for å kunne utveksle arbeidsmarkedet blant annet. Og så er det en annen ting. Vi snakker mye om bo- og arbeidsregioner, og det er viktig. Men når det gjelder bo, altså hvor er det man bor, så er det ikke kun de fastboende. Oppland, det er Norges største hyttefylke. Vi har en kjempe besøksnæring, vi har natur- og kulturfylke. Men du ønsker jo nå, men jo, men det handler litt om det, at vi har veldig mye ekstra innbyggere som skal ha tjenester. Og det må vi ikke glemme, for det er et veldig, veldig viktig grunnlag for at vi kan ha tjenester hvis vi tar i bruk de ressursene som ligger der. De er grunnlaget for at vi faktisk kan få bedre tjenester enn vi ellers hadde fått. Det glemmer vi noen ganger. Takk. Ja, takk. Ja, det er her fremme først du, og Elisa, ja, Elisa. Ja, jeg heter Elisa ved Tømsleten, og jeg er som Aud, litt lenger vest til bygden Lø. Og når dere pratet om helsetjeneste, så er det jo et faktum at da jeg kom mot skoget, for 35 år siden så var det to doktorer og gå på Lemmaskogen og det ble en, hvis det av og til er det. Så det er klart at dette er nedbygging, så det hender. Og jeg lurer på hvordan ser dere for dere at det skal bli næringsvekst og utvikling i to kommuner som er såpass like som Lesja Dovre, og ganske like i størrelse, altså innbygger. Hvordan ser dere det? Og som Aud nevnte på meg, vestover. Hvorfor går det ikke an å se vestover over fylkesgrensen for kommunesammenslåing? Hvorfor skal det være kun del av Utland? Bengt sier at dette er kun organisatorisk tid. Dette må få vest over fylkesgrensen for å få helsetjeneste. Og det funker jo ikke i nærmest alt. Hvis de reiser til åndersnest og doktoren, så blir heimatsendt. Og de tar i 5 mil, og totalt har de 10 mil, som jeg vil si. Og det er jo ikke noe særlig holdbar situasjon, og det, litt av synes det er viktig å prøve å få til et samarbeid på tvers på fylkesgrensen og ikke bare kommunegrensen. Takk skal du ha. Ja, men ta et veldig kort svar da. Ja, nei, altså, også er jeg inne på mye som er viktig her nå, dette her med fylkesgrenser. Det er klart at det er, og så har vi ikke svaret på likevel, men det er arbeid som vi vil ta med oss via, og som vi er nødt til å slå på. Men samtidig så er det nå, det som vi konsentrerer oss om nå, det er jo Lesja og Dovre som er utgangspunktet. Og Sverige da, som vil ha utfordringer på når det gjelder arbeids- og næringsutvikling. Det er noe som oss sliter på i dag, og så har det som en utfordring. Det er noe som hele Gudbrandsdalen, kanskje hele indre Østlandet har en utfordring på, for oss har en negativ befolkningsutvikling. Jeg tror uansett om oss er ihop med andre, så vil oss ha behov for å få litt statlig drahjelp. Det er her for eksempel med arbeidsgiveravgift vil være et viktig poeng for å kunne skape mer aktivitet. Og der har oss en felles utfordring. I hele, ikke bare i hele regionen, men i hele Østlandet, i Østlandet. Så det er slik at vi også løper til å være med oss å se på. Ja, takk. Ja. Unni Holmstrøm, Lesja. Takk til Anton for det han sa. Det var ting jeg tenkte å spørre om mat, men vi fikk jo mye informasjon av han. Jeg vet ikke om jeg ble noe særlig klokere av panelets svar, men det er en annen sak. Jeg er politiker på Lesja og får henvendelse fra Lesjinger. Og spørsmål som jeg ikke har kunnet svare på i forhold til at vi skal slå sammen med Dovre. De sier, hva er det vi egentlig har til felles med Dovre?
Hva er det som er så likt med oss og Dovre? Jeg tenker vi kan jo nevne skolesaken, for da sto vi jo sammen. Ellers har jo de fleste følelsene at det går en sånn klar grense, hvor lesjinger holder seg der, og dovringer der. Så å krysse de og være med på ting på hver sin kant, det virker vanskelig. Mange lesjinger tror også at vi har mye mer penger enn Dovre. Jeg vet ikke akkurat om det er helt riktig, men det er i hvert fall oppfatningen til befolkningen på Lesja, som jeg gir uttrykk for nå. Det de nevner, og der var det vel kanskje et poeng utenfor det lille jeg vet, at kraftinntektene til Lesja er vesentlig større enn Dovres. Dovre har ikke. Nei. Det var det folk sa, men det kunne ikke jeg føre som argument. Og du burde da få tausle også i vår en. Skolebarna går på skole i Sed Herre og har så vidt vites gjort det så lenge det har vært skole i bygdene. 2. Konfirmantene blir forberedt og konfirmert i Sed. 3. De døde blir begravet på Nordsjøen kirkegård. Før denne kirkegården ble opprettet, ble de døde begravet i Sed hovedkirke. 4. Det er den snareste vei til butikken i Sed Herre, slik at oppsittende gjør den overveiende del av sine innkjøp i Sed Herre. 5. Alle 6 oppsittende står tilsluttet Otta Ysteri, som har melkerute frem til dem. 6. Vår viktigste arbeidsplass er østlandske stedeneksport, steinbrudd og verksted på Tolståsen, og alle arbeidere på denne arbeidsplass er innmeldt i Sed Trygdekasse. 7. Vi er tilsluttet Otta telefonsentral, hvor vi kan ringe uten rikstelefonutgifter i selv, mens vi får rikstelefonutgifter når vi ringer til vår egen kommune. 8. Vi har postadresse selv, og vår posthute går ut fra selv postopperi. Av ulemper vi har ved å tilhøre Vågaherren kan ellers anføres. Av hensyn til forsyningssituasjonen måtte vi både under og etter krigen foreta mange kostbare tidsøvende turer til Vågå vedrørende rasjoneringen. Og vi må fremdeles gjøre det i mange forskjellige gjøremål. Det vil falle oss langt mindre besværlig å reise til Otta ved slike anledninger. Det var, og bare for å avslutte den historien, så fikk de medhold de 6 utsiktene og var overført. Kan jeg bare få svar på hva er det dere ser som er fellesskapet og likheter mellom Lesja og Dovre? Og hvorfor tror dere at lesjinger og dovringer blir så bra for å være i samme kommune? Takk. Ja, ta det et stort spørsmål, men ta en stutt svar på deg på to. Nei, som jeg sa innledningsvis, så er det jo sånn både næringsmessig i forhold til det som går på geografi, størrelse på kommune, hvis vi ser på felles utfordringer, så er Lesja og Dovre ganske like. Ser man på kommunale tjenester, så tror jeg også vi er ganske like. Det ser vi blant annet på en del målinger som er gjort i dette kommunebarometer og sånt. Så Lesja og Dovre kommune er, kommuner er like. Sånn rent sånn fysisk. Det er det ikke noe tvil om. Om man blir fornøyd eller ikke fornøyd, det er jo litt avhengig av, tror jeg, hvordan grendene skapes. Og du snakker om Lesja skog, og jeg hører jo også... Nei, men altså, det er i hvert fall sånn som jeg tolker det litt. Så er det slik at de grendene, de må også på en måte ivaretas på en god måte i hele kommunen. Og det tror jeg er det viktigste, det er noe min oppfatning. At folk har gode tjenester der de bor. Og det tror jeg også vi kan klare å få til med i en felles kommune. Ja, Steinar, noen ord om jeg skal være snart. Men samtidig i juni så må vi være klare at det ligger kommunestyrevedtak som sier en del ting da, som oss nå for her også. Og det at vi skal få til, som skal mulig ut et felles forpliktende plattform som beskriver en ny kommune. Det er det som er utgangspunktet vårt. Og hvis oss alle sammen er ærlige mot med oss selv nå, hvis oss tek oss en tur av Dombåsen efter, så ser vi oss hvor å finne skillene nå.
Her har vi et veldig vanskelig spørsmål som er kommet anonymt, og det forstår vi jo da. Hva skal den nye kommunen hete? Har dere tenkt på det? Nei. Det var en som har stilt det spørsmålet da. Og så var det en som har stilt et annet spørsmål, og det vil det nye kommunesenteret være Dombås? Det kan dere svare på. Hører du ikke? Nei. Altså, oss har ikke sett for oss at det nye kommunesenteret er på Dombås. Og så har to administrasjonsbygg her i dag som man skal bruke, og oss har, kan godt være en mulighet at oss fordeler administrasjonene, slik som oss nå deler seg opp for eksempel innenfor landbruk, og flytter over en del tjenester. Nå går til Flesja, nå går til Dombås. Jeg synes det vil være meningsløst hvis vi skal være med oss og slå ihop kommunene og bygge et nytt rådhus på Dombås til x antall hundre millioner. Da tror jeg at vi er inne på et feil spor. Men at for eksempel ordfører og noen andre ifra administrasjonen har en base der du har mest folk, det vil være naturlig. Ja? Bengt, er du enig? Ja, altså akkurat som Steinar sier, så er jo Dombås et sentrum i så henseende at det er der vi har handel og vandel, det er der folk oppsøker en del tjenester som man ikke har i andre kommunene. Når det gjelder administrasjonsbygg, så er jeg helt enig med Steinar. I den digitale verden vi lever i dag, så er det fullt ut mulig å kunne altså da ha en delt administrasjon, det har vi hatt i dårlig mange år. Og så det er på en måte ikke det som er den store saken når vi skal se på en felles kommune. Så de tjenestene går an å fordele slik som vi i stor grad også gjør i dag. Hanne? Ja. Da skal jeg si det sånn som jeg får det bli. Og det er at jeg tror det blir et kommunesenter på Dombås. Jeg tror ikke det blir på Dombås, for jeg tror ikke det blir på Lesja. Skal det bli en kommune, så er det naturlig å ha en administrasjon. Det vil være mest. Når vi snakker om fagmiljø, det er jo et av de ting vi kan utvikle på å bli en kommune. Der kan du ikke sitte med 10 kilometer imellom og ha de samme. Det blir veldig rart. Og så fikk jeg ikke svar på det siste spørsmålet, som er hva det må jeg få lov til. Og det var, hvem var det som spurte Unni? Var det det? Altså, i forhold til dette her med altså, vi har rollene som en kommune skal oppfylle. Det er altså for det første tjenesteprodusent, og der skal vi få utvikling ut av kommunereformen. Så myndighetsutøvelse, det ordner vi til ordnes alltid. Og så har denne her samfunnsutviklerrollen, ikke minst. Og den handler altså om planlegging blant annet. Og det må man få flere krefter på, for det er kanskje det alle, eller ikke kanskje, det er det alle innbyggere i Oppland er mest misfornøyde, og de mest misfornøyde i det landet, det sier jeg. Og så er det siste, som ikke er minst, det har vært sagt flere ganger her, folkeavstemning. Regjeringen har ikke satt det som sin første prioritet. Sin første prioritet er en spørreundersøkelse, og den synes jeg vi skulle ha fått gjort veldig raskt. Og den skal være ganske detaljert. Dette er det viktigste politiske sak på 50 år for våre kommuner. Hvorfor kan vi da ikke begynne med å ha en spørreundersøkelse? Så nok som også tar inn over seg at vi skal snakke om identitet og tilhørighet. For det også er noe av det ekspertutvalget har sagt. Og det er viktig. Takk. Ja. Øyvind Trikk, Dombås, også litt lokalpolitiker. Jeg hopper litt tilbake et tidligere i kveld, og da var det spørsmål om Skjåk og Lom, og selv om Vågå skulle slå seg sammen, og så høres det ut som vi bare har vært på frihjelferd dit, men har dere ikke spurt Folldalen og Oppdal da? Jeg vet i hvert fall på Oppdal, og der er kanskje også Dovre litt sånn det, mange av oss som er like mye til Oppdal som vi som er sørover, i hvert fall i det daglige og det praktiske, hvor vi både handler og har sosiale nettverk.
Jeg har flere spørsmål, hvis vi kunne få ta det ene og høre hvorfor har vi ikke henvendt oss rundt det som er felles for Folldalen og Oppdal og Lesja Dovre, nemlig fjellet. Du har flere spørsmål? Etterpå, ja. Etterpå. Ja, men til etter gangen. Altså, det er riktig det at det har vært en del samtaler med Folldalen. Vi har ikke vært med på dem, men vi vet at overordførerne har hatt samtaler med Folldalen. Men som vi sa innledningsvis i dag, så synes jeg at det er mest naturlig at oss ikke ser for stort på de første omgang, at oss holder oss opp det som er, la oss si, minst arbeid, minst administrative oppgaver på, for oss å få utredet. For oss vet at uansett så skal oss gjennom en del prosesser, og skal gjennom en del utredning nå, før oss kommer land med dette her. Og desto større områder skal fange om, desto større er sjansen for å mislykke. Vi tror at dere kan ta forholdsvis små skritt på dette her, hvis ikke hva resultatet er riktig til slutt. Men hvis dere går for fort eller for stort inn i dette å begynne med, så er sterkt frarådet til fra andre som har prøvd det, at da går oss i et felle, og den er faktisk ikke mer kategorien. Tenkt. Når det gjelder Folldalen, så er det jo slik at de faller litt mellom to stoler vi også. De snakker jo også om at det er deler av Folldalen, og var jo du litt inne på det, Egil, også i starten, sånn rent historisk, som har en tilknytning til Dovre, og så er det nok deler av Folldalen som har en tilknytning da til Østerdalen. Og den grensa går vel kanskje nede ved Grimsbu. Men dem har ikke tatt noe videre initiativ overfor oss i de samtalene der, og Oppdalsordføreren lanserte jo en sånn sløhetta kommune, hvor han da snakket om Oppdal, Folldal, Dovre, Lesja, Nesse, Rauma, Sunndal, og ønsket å kalle den kommunen sløhetta. Men jeg vet jo at nå så er jo de i en dialog i forhold til Rennebu og Midtre Gauldal, og så er jeg litt usikker på Sunndal. Du har flere. Bare en replikk på det, men det er tydelig at det ikke har vært noen ordentlig seriøse samtaler ditt. For når du leser Oppdalingen og Opp og de lokale avisene og ser på nettet her, så er det tydelig at det siste utspillet var en kollega der i Bengt som sa at alt innenfor 70-80 kilometer fra Oppdal, det passer veldig godt inn i en stor kommune der, så burde vi kanskje se litt dit om. Men så er spørsmålet, vi snakker ikke så mye om økonomi. For det er jo helt klart at både Lesja og Dovre har nå store utfordringer på økonomien. Og der er det slik at det måner ikke å spare en ordfører og en rådmann hvis dette skal gå ihop. Og hvordan har dere sett for dere at ting skal harmoniseres? Vi har ganske høye kommunale avgifter i Dovre, lavere enn i Lesja. Blir det lavere i Dovre hvis vi slår oss sammen med Lesja? Eiendomsskatt. Det er mange forskjellige ting som står på bedringen som skal utvikles. Jeg vet at det er et eldresenter på Lesja til et par hundre millioner eller der omkring som skal realiseres. Blir sånne ting satt på vent i påvente av en større kommune? Så i det hele tatt, hvordan har dere tenkt å harmonisere økonomien? Og så det siste til deg, Hanne. Jeg er overbevist om at du er helt rett i at etter hvert så må det jo bli ett kommunesenter, og jeg tror at det blir dumme, så skal man like eller mislike det. Jeg har mange gode venner i Lesja, jeg har fått lov til å drive mye næring i Lesja, og satt stor pris på det. Men skal det bli noe effektivitet ut av ting, så må nok ting samles under ett tak, uansett hvor langt teknologien kommer til å gå. Da skulle jeg gjerne likt å høre om Halvard, eventuelt om Kai Ove, som ikke har sagt noe hittil i kveld, om de har noen synspunkter på hvordan de har tenkt å organisere sine enheter sammen. Takk. Ok. Ja, det kan sikkert stille dere to da, men skal du ha en replikk først til svaret som først er der? Så. Ja, nei. Nei. Ja. Jeg tror at det er riktig å si litt om det, så kan rådmann supplere litt om det etterpå. For oss har jo, på dette tidet, nå prater vi for dette tidet, selvfølgelig så har vi også en utfordring når det gjelder økonomi, men og det tror jeg er en prosess som oss egentlig har fryktelig godt å gå gjennom. Så lenge, for den skal komme godt ut, og det føler jeg meg helt trygg på. Og Lesja, jeg vil hevde det, at han har ikke noe dårlig råd. Den som sier det, de har ikke satt seg godt nok inn i det. Og skal
selvfølgelig ha utfordringer når det gjelder fremover på drift, men også er nødt til å være med å ta noen grep på lik linje som både du og Eivind må gjøre for å tjene penger på din kafeteria eller virksomhet, så må du også ta noen grep for at du skal kunne tjene de pengene. Likens er det på vanlig gang, de er nødt til å gå inn og se på hva jeg kan si det annet for at du skal tjene penger. Den prosessen er Lesja kommune inne til nå, og den skal også komme og styrke ut, og det føler jeg meg rimelig trygg på. Når det gjelder det her med kommunale avgifter, hvis det er forskjell på det, det er ikke noe stor sak. Den skal gå til selvkost uansett, det er ingen forhold til å tjene penger på kommunale avgiftene. Og så lenge Lesja ikke har innført eiendomsskatt, så er det heller ikke riktig å si at oss har dårlig råd. Oss har mange muligheter for oss å se på det. Per i dag så er ikke eiendomsskatten vår tema. Ok. Ja. Kai Ove? Ja, det var det. Ja, jeg kan si litt fra kysten det der med eiendomsskatt. I Lesja så er det jo slik at vi har et politisk vedtak som ligger i kommuneplan, at vi ikke skal ha det. Litt fra næringen. Og så har vi et politisk vedtak i kommunens samfunnsplan at vi ikke skal ha eiendomsskatt. Men jeg er helt overbevist om at kommunestyret i Lesja kommer til å bli utfordret på det spørsmålet i løpet av økonomikampperioden de neste 4 årene. Fordi at så lenge det ligger inntektsmulighet i det spørsmålet, så vil det være et spørsmål som kommer opp hver eneste gang oss diskuterer kostnadsreduksjon og inntektsøke. Når det gjelder spørsmålet fra Øyvind Frikk på hvordan administrasjonen skal er tenkt organisert, så er jo det en del av det utredningen vil vise. Og da har jeg lyst til å skjølge mellom to perspektiv. Det ene er det som man kaller for tjenesteproduksjonsperspektiv, altså de store tjenestene i kommunene våre som er knyttet til pleie og omsorg og utvekst. Mandatet og vedtaket i kommunestyrene sier at det skal være en desentralisert struktur. Og det kan jo ofte være en selvmotsigelse i forhold til det med å skape økonomisk effektivitet. Men det er altså det som er føringen, det er at det skal være en desentralisert struktur på de store tjenesteområdene. Det andre perspektivet, som også mandatet og vedtaket sier noe om, det er det som man kaller for myndighetsutøvelse. Altså det her eksempelvis kan oss tenke oss arealforvaltning, byggesak, tilsyn som vi har ansvaret for, barnevernstjeneste, en del slike typer funksjoner. Som er mer en type forvaltningsutbago. Og hvis vi skal følge reformen og de målsetningene som ligger her, så unnskjønner jo da effekten til den knytter robuste fagmiljø. I sant at det er flere som skal løse oppgaven for at de skal bli flinkere til å løse dem, og at de ikke skal få dropp i tjenesteproduksjon, for eksempel for at folk slutter med burka eller syke. Så i det perspektivet så tror jeg det kan være hensiktsmessig at den samler en tjeneste, mens vedtaket sier at på tjenesteproduksjonsperspektiv så skal det være desentralisert, så er det flere måter å se det på. Men utredningen skal jo vise det her, så det tror jeg blir feil hvis oss nå skal tegne kartet, for det skal tegnes i løpet av de neste 12 månedene, hvis oss klarer det på såpass stutt i. Jeg tror du, Halvor, vil supplere. Ja, jeg har vel egentlig ikke så veldig mye mer å si til det enn det du har sagt nå. Prosessen vil jo særlig nå gå frem til sommeren da, i forskjellige arbeidsgrupper innenfor de forskjellige virksomhetene, og det er jo grunn da vi vil i mye større grad kunne svare på de spørsmålene, hvordan dette konkret vil bli, men det vil også da gi oss en mulighet som jeg synes kanskje for liten grad her i kveld kommer frem da, at ved å slå sammen to kommuner og for så vidt begynne å massere tjenestene, så vil vi også i mye større grad kunne ta på oss nye oppgaver, tror jeg. Jeg tror vi signaliserer til utenverden at vi er med på det toget som er villige til å ta en rolle i den nye kommunestrukturdebatten. Så vel så viktig når vi har fått en gjennomgang av tjenestene våre og ser hvor de enkelte skal ligge, så vil vi også da kunne se
hvordan vi kan utføre andre tjenester, og det synes jeg må være en vel så interessant debatt, fordi at det betyr jo nye innbyggere. Det på den måten vi kan få nye innbyggere. Jeg har ikke noe mer å si rundt det. Elisabeth. Jeg synes det noe gode ullende svar her, men det vel slik i Robilt-kommunen nå at det farlig å svare for hardt. Det her med å skoppe arbeidsplasser, det jo det som viktig for å få yngre generasjoner til å komme av til bygden og bo her. Bosetjelse. Barnehagen trenger unge, skolen trenger unge. Lærerne trenger arbeid. Det må skoppes arbeidsplasser og næringsutvikling. For hvem skal stelle oss om 30 år hvis de ikke begynner med noen som vil jobbe her? Eller ikke jobbe åt dem? Og alle som sitter her er gamle doktorer og er rundt 30 år. Ja, det var... Det er først kort her. Det er du, Johan, heter. Ja, Marianne Skotte. Bor på Lesjeskog og kjører over den berømte kommunegrensen hver dag. Det går her fint. Jeg har et spørsmål til dere som sitter på veien. Ved å slå oss i hop fra staden og engangsbeløp for det, er det sagt noe fra regjeringen om det. Og så vil jeg spørre om dere har noen ambisjoner i forhold til skole. Slik som Asbjørn Amle pratet om Dombås fjellskole her, så finnes det mye potensiale i lag med Joli og ski og slalom der. Takk. Ja. Ja, til det første spørsmålet så vil det være en engangsstønad på 20 millioner kroner for disse to kommunene når de slår seg sammen. Og så er det litt usikkerhet rundt en sånn, hva de kaller for noe, morgengave eller et eller annet slik på en 5 millioner kroner som du måtte være over en viss størrelse hvis du kan kommune for å få. Men det har jeg skjønt at mest sannsynlig så vil Stortinget bestemme noe annet der. Så jeg tipper at det er 25 millioner kroner som er den engangsstønaden. Om det er mye eller lite penger, det kan man jo selvfølgelig diskutere, men det er det dreier seg om. Når det gjelder dette med skole, så er jeg jo helt enig at der kan man ha ambisjoner. Dombås fjellskole har jo klart å skaffe seg et navn. Jeg mener jo at den fellesskolen som vi alle kjemper for i Lesja og Dovre, bør ha samme muligheten. Her har man muligheten til å se både bjord- og alpinanleggene. Man har mulighet til å se ski og skiskyting, snowboard, hele dette miljøet. Og hvis man har vært i Meråker, bare som et eksempel, som jeg vet ikke om vi skal si at det er verdens navle, det er vel egentlig ikke det, men de har klart å få det ufattig mye, fordi at alle har tro på at man skal få det til på Meråker. Det er i hvert fall en sak som jeg tror er viktig at vi jobber for. Ok. Hanne, hva er det svar på det spørsmålet du står for? Det. Ja, da, og litt ringer på Marianne sitt av den første gang. For det første, dette her med at vi skal ha utvikling, det er helt riktig. Det er det vi må jobbe for. Det er mange måter å gjøre det på. Jeg tror ikke bare det er så to kommuner sammen, det er det. Men vi må tenke på hva potensialet vi har her. Og da har vi har naturkapital, og vi har med tid og stund så får vi også den grønne olje, det er helt sikker på. Men det er noe som jeg husker for et par år siden, så hadde vi jo innvandringsprosjektet, tilflyttingsprosjektet heter det. Og det er et litt tankekors at i Oppland så har vi femte nederst på rangstigen og de som tar imot flyktninger. Og det er altså sånne som meg som er flyktninger også, gud bedre. Så veldig viktig at hun for eksempel kom på et tilflyttingsprosjekt, ikke sant? Roel og Ilse, det er folk som har satt i gang ting. Og det koster litt å få dem hit, men de blir forelsket i stedet, og de begynte å jobbe med noe de ønsker å jobbe med selv. Og det må vi tudde litt mer av alle sammen, for det er masse å ta tak i, det er helt sikkert. Og det er ikke sånn at vi kan vedta utvikling, politikerne. Vi kan legge til rette for det, men vi kan ikke bestemme det til utvikling. Det må folk bestemme selv. Vi kan ikke trylle.
selv om vi gjerne skulle kunne det noen ganger. Takk. Han hun var jo flyktig, for han flyktet av Dovre. Johan? Ja, jeg vet at kommunen går inn til at det skal være to kommunesenter i disse to små kommunene. Betyr det at det skal være to kommunelegesenter? Personen som er enig med en Hanne, en kommune, bør ha ett kommunesenter. Ja, det noe du vil svare? Du kan jo ha egentlig fått en spørsmål, men du kan jo svare. Ja, altså det som i hvert fall jeg ser på sånn i første omgang, så er det klart at det å investere så mye kroner som det koster da å lage et administrasjonssenter, har ikke vi sett på som det viktigste. Det vi har sett på, og når jeg snakker om den teknologiske verden, det er jo det at man må samle tjenester. Det kan være altså, innenfor økonomi, det kan være innenfor plan, det kan være innenfor landbruk. Men at vi må være villige til å ha de plassert på to forskjellige steder nå. Og det er klart det at det er det som også jeg tror kan være en mulighet i fremtiden. Når det gjelder Dombås og det som bør være en fellesnevner der, det tror jeg er litt på det folk søker der ellers. Altså der du har en type tjeneste som krever en åpen dør, og som på en måte, for eksempel sånn som det gjelder lege, det kan være NAV-kontor, det kan være bibliotek, det kan være slik ting. Så har man da sett på hvordan plasserer vi det i forhold til andre steder. Så men dette her er jo noe som utredningene skal gi svar på, og det er jo da en fordeling av tjenestene etter en sånn måte å tenke på. Ja, men hva sier du det blikk, Johan? Jeg tror ikke. Ja, ja, her er prinsippet. Til kommunesenter tror jeg det blir ganske kostbart, mange ekstra kostnader. Ja, det er noe... Flere bakover her da. Det er ikke akkurat nå. Da har vi et spørsmål til her som har kommet inn på foran. Dette her var vel litt generelt da, hvordan vi vil bli sterkere sammen. Det er å trene av det. Nå så er det et spørsmål her. Ja. I stedet for at oss tenker så mye på hva som gagner oss selve, må oss gå for sammeining og arbeid for felles delmål og større mål i fremtiden som står framfor oss. Hva mener man om dette? Men nå er det jo ikke så mye mening, men her er ikke veldig at det var litt grann vagt spørsmål kanskje, og så oppover det nå. Men en ting som kanskje Hanne var rinne på, men som mange særlig forskere da helt fram som viktig, det er jo dette her med å identifisere seg. Og en kan jo utleve det, for eksempel sjelda gang inne så frikk og drikke en kopp kaffe, at det er lesjinger der. Skåbelesjinger. Men kanskje Karmen, men de sier da på Dombås og drikk Dombås-kaffe og et Dombås-vaflo og sier at nei, det er en dårlig, det vil jeg aldri bli. Og identifisere seg, og det er noe, altså se på, dette her blir kanskje mens jeg har styrt innlegg, det er noe som har sagt i sted som jeg har lagt merke til i mange år, er det møte på Dombås? Så kommer det ikke Lesjinger, ikke? Er det møte på Lesja, så kommer det nesten ikke Dovringer. Slike ting må det jo bygges bru over hvis folk skal gjøre noe mer enn å gå et felles kommunehus, men å leve ihop. Ja. Ta i over. Jeg har lyst til å bare kommentere det styrke på det med identitet, for at med alle respekt for dere som sitter her, så er det en gjeng som blir på kjøkene. Jeg som er litt yngre enn dere, og med. Og i løpet av prosessen så har jeg lyst til å høre hva de syns. Og identitet, det blir skapt tidlig. Men jeg tror, jeg har en tanke om at jeg tror de fremtidige generasjonene på Lesja kanskje tenker litt annerledes enn oss gjør nå, når det gjelder identitet og fellesskap. Kan jeg få en tanke om det. Jeg tror at utvekslingen mellom både grendin og idrettslag og skole og slik er annerledes nå enn hva for eksempel når jeg vokste opp. Jeg så nesten ikke en skoling før jeg skulle på konfirmasjonsleir. Og
når du kom dit, så var han skulle. Du kom til alle røkte. Slik er ikke nå, men nå sparket vi lag, fotballlag fra 7 år. Det er en helt annen type utvekst når det gjelder der, også på lokal identitet. Så i løpet av prosessen så synes jeg det var interessant å få døm i tale på. Så neste gang så foreslår jeg at noen av dere står på kjøkene, og så kan døm sitte her ute og komme med sine synspunkt. Det minner meg på at dere kan samtidig gi en applaus fordi at de har servert oss i kveld. Det synes jeg er så bra. Enten at jeg fulgte med helt, eller så, ja. Jeg lurer på, blir det legesenter på Lesja og et legesenter på Dombås? Eller hvordan har noen tenkt på det, eller, ja. For det veldig mange som lurer på, for det, sånn som legesituasjonen er nå, med manglende legevakt og hjelp når du blir syk om flere, så er det jo håpløst som det er. Ja, som du sa, dette er viktig, et viktig tema. Jeg har ikke svar på det vel, men det er ikke ting som også skal ta tak i nå i prosessen på et tidlig stadie. For det er disse her, la oss ikke kalle dem de obehagelige spørsmålene, de obehagelige tingene, at det måtte vi ha svar på tidlig. Ja. Jeg synes det er en trivelig kveld etter deg. Asbjørn? Asbjørn har møtt fremdeles. En trivelig kveld, og det er varmt og godt. Jeg bor på Dombås, men har også jobbet her i sentrum i 20 år. Og har en god del tidligere elever i lokalet her, pluss foreldre og sånt, og kolleger. Veldig artig. Og det tror jeg viser det at vi har et ganske stort felles arbeidsområde. Altså vi krysser denne her grensen hele tiden. Fordi at den ikke er så synlig, det står noe skilt. Men det gjør ikke vondt. Det er faktisk ganske positivt. Det som er viktig fremover, for som dere hører på min dialekt, så er jeg da tilflytter. Og jeg vet det, at som tilflytter så har jeg faktisk vært med på å skape en del ting her. Og jeg tror det at vi må i fremtiden se på hva for en styrke har vi i fellesskap som kan utvikles til å jobbe sammen mot å skape større aktivitet til felles gevinst. Og hvordan skal vi klare å trekke til oss flere tilflyttere? Fordi at jeg vet det. Mine tre barn har fått sin utdanning. De kommer antageligvis ikke tilbake inn hit. Det vil koste utrolig mye penger å forsøke å overtale dem til å flytte opp igjen her. Når de har investert i hus og hjem og jobb andre steder. Men hvorfor ikke prøve å få tak i sånne som han og meg da? Kom hit, og så gjør vi en jobb. For det tror jeg at vi kan klare sammen. Og da tenker jeg på, hvordan ser ordførerne og politikerne mulighetene til å øke innsatsen på næringsutvikling i fellesskap? For den har ikke vært særlig sterk i det siste. Hvordan kan en se på det fremover? Ok, det får jeg svare på. Når det gjelder næring og næringsutvikling, så har jo mange nevnt at uten arbeidsplasser så blir det ingen tilflytting, det blir bare fraflytting. Så kan man jo sikkert si det at hvis man ser vestover, hvor det er en helt annen vekst enn det er på innlandet, det er fakta. Og så ser man på noe som Telemarksforskning har jobbet med nå over lengre tid, så er det helt tydelig på at de eneste plassene man i fremtiden egentlig driver distriktspolitikk, det er altså på innlandet. Kysten er det vekst helt fra Finnmark og ned til Lindesnes. Og jeg tror det at hvis mange hadde sagt det for 20 år siden, at det skulle være stor vekst av kysten på Finnmark, så er det ingen som hadde trodd det. Det har det vært en del statlige virkemidler som har blitt brukt, både i forhold til arbeidsgiveravgift, i forhold til kompensasjon for studie og den type ting. Det er noe som vi må jobbe med overfor staten. Det er én ting, men det er ikke den viktigste. Gode arbeidsregioner er avhengig av transport, veiakser, at det fungerer på samferdsel, at reisetid blir forkortet, slik at det er mulighet til å pendle. Jeg er fra Rygge, og Rygge var altså så langt unna Oslo at det var ingen som pendlet. Nå er det dobbeltsporet jernbane, nå har det også blitt en soveby i Oslo.
Jeg tror det at de tingene der vi sterkere når vi kan stå sammen, både i forhold til samferdsel og i forhold til næringsutvikling. Og så det også håpet det at ved å jobbe tettere sammen, så kan vi også da frigjøre energi og penger, hvor altså dette med næring blir satt i fokus. Næring må bli satt i fokus, og jeg tror at vi har alle muligheter i forhold til det. Setter vi altså passeren, så tror jeg ikke vi så usentrale som vi hele tiden sier. Vi faktisk ganske sentrale til mange områder, både i forhold til Trondheim, i forhold til sørover og ikke minst vestover. Så der tror jeg vi har et potensiale, og jeg tror det at hvis vi står sammen, så har vi en bedre mulighet til å jobbe med det. Steinar, kan du si noe om det? Ja, altså, jeg sa det jo litt sånn tidligere. For det første så jeg helt enig med den jeg inne på her, og så diskuterte jeg flere ganger. Men vi har utfordringer i vår region, ikke bare i vår region, vi har det i hele Innlandet, og der trenger oss en skikkelig drahjelp fra sentrale myndigheter. Som jeg tenker på inne på, langs kysten har de hatt vekst. En del til områder, mye som de områdene der, er nå til en nullsone når det gjelder arbeidsgiveravgift, og det er klart at det er med oss å dreie i positiv retning. Det er slike ting, og i tillegg til det som jeg tenker inne på, og som oss, også, som andre også har nevnt her, så er det den måten vi er nødt til å jobbe på. Men oss har større muligheter for å greie det hvis oss er flere i hovedkommunen enn at hver enkelt kommune skal drive alene. Han har et stort svar eller kommentar til det. Ja, næringsutvikling. Som jeg sa tidligere, så tror jeg at vi skal være litt flinkere til å få folk til å komme og bo her. Blir de fleste, så bosetter de seg her, og så finner de ofte noe å gjøre. Når det er sagt, det som har vært sagt her i forhold til arbeidsgiveravgifter i dag, så har jeg vært i møte med Jan Jensen i Valdres, og jeg tror det er tid på gang fra 2016, og da tror jeg det kommer til å komme noen kompensasjon. Vi har jo redusert arbeidsgiveravgift her, men det kommer nok noe kompenserende i forhold til de unntakssektorene. Så det kommer nok, men jeg tror fortsatt ikke det er der det kommer fra. Jeg tror ikke det er sånn, vi kan ikke sitte og rope og skrike på at det skal komme noe statlige virkemidler eller arbeidsplasser, for sånn blir det ikke. På Vestlandet er det smale veier på heng, og det er likevel så henger det altså noen som driver næring der. Så det er ikke det som skal til. Jeg tror vi skal turde satse litt når vi skal litt mer mot og sette i gang. Da er jeg sikker på, da blir det utvikling også. Vi skal ha Frikk Øyvind. Du er jo veldig flink og jobber døgnet rundt og står på og ta noen sjanser av og til å satse, og det er veldig bra. Det finnes mange her som gjør det, men vi kan godt bruke enda flere, og vi skal kanskje være disse, rett og slett klappe hverandre litt mer på skuldrene enn på noe til, for det er det vi får utviklet av. Takk. Takk for det. Espen Tinnør, Leffa. Det hittet til beste innlegg i dag, synes jeg jo, det er et veldig flott møte, men det kom fra Kai Ove. Det er veldig viktig, hun må jo være de som er under 30. Det er et par, tre, fire, fem. De som skal leve her i fremtiden, ikke bare peies, vi må få dem på banen. Kai Ove skal få slippe å svare, men jeg synes både politikere og andre rådmann kan få ta utfordringen. Hvordan får vi ungdommen på banen i forhold til dette spørsmålet? Med kommunesammenslåing, hva ser vi på i forhold til identitetsfølelse? Hva skal til for at de skal bo her i fremtiden? Hva slags planer har dere for å få de på banen i denne prosessen? Nå nærmest oss kanskje en naturlig slutt, hvis det ikke er noe som meldes nå. Ganske snart, så tror vi at oss la, ikke noe langt innlegg, men to stufte fyldige innlegg, kommentarer, avslutning, aftenbønn fra ordføreren, som vi skal gå og tenke på heimat, og ligge i varekjulen, tenke på i sengen, det må så nå. Bernhard. Ja, nei, altså, jeg har ikke svaret dette på avslutningsinnlegg nå, men vi må innrømme det at
Jeg synes det møtet her har tatt en slik retning som oss skal være fornøyde med. Vi har fått lufta en god del mening og ideer har kommet fram her. Og så alle opptatt av at vi skal ha det beste for innbyggerne våre. Det tror jeg er det som er engasjementet vårt. Det er det som gjør at vi bryr oss med dette her. Og så er det da spørsmålet hvordan vi greier å opprettholde og forbedre de temaene i fremtiden. Det er det som også vil være utfordringen vår fremover, i tillegg til det som også er helt avhengig av, som det blir sagt, å være med å skape aktivitet og arbeidsplasser. Utfordringene står i kø for oss, og skal oss kunne lykkes med det, så er det viktig også at oss samarbeider om den på best mulig måte. Og litt det her med å være med oss og forme fremtiden vår er viktig. Selvfølgelig er det viktig. Jeg er helt overbevist om at den yngre generasjonen er slett ikke så opptatt av dette her med kommunegrenser som oss på mange måter er. Jeg har hatt unge selv, og de har sagt det selv. De bryr seg ikke om hvor kommunegrensen går hen, bare de har de tilbudene som de forventer å få i en kommune. Og det tror jeg også må være utgangspunktet vårt fremover. Jeg tror ikke jeg sier så mye mer nå, men jeg synes dette her har vært en givende kveld. Et skikkelig godt møte, som både jeg som ordfører i Lesja og Bengt vil være med og ta med til VIA. Og også den som er sitt råd og politikere vil være med og ta med seg i den videre debatten. Så ser jeg frem til at når vi har litt mer kjøp på beinet, når vi skal begynne å ta noen nærmere beslutninger, så vil det naturlig være å ha flere slike informasjonsmøter. Så det blir det tettere oppfølging som fremover. Hjertelig takk for det. Jeg har mange ganger reflektert på hvorfor jeg bor i Dovre. Jeg er også innflytter. Jeg kom hit i 94. Jeg har bodd på mange forskjellige plasser. Jeg har bodd i de store byene, og jeg har bodd også da lenger nord, som på en måte kan sammenlignes med det vi har i Lesja og Dovre. Når jeg kom hit, så jeg at dette var en fantastisk bygd å bo i. Da jeg kom til Dovre. Jeg hadde utrolige muligheter både i forhold til fjell, til friluftsliv. Jeg bodde sentralt. Jeg har slett både nordover i Trondheim, Stjørdalsområdet, og jeg har slett i Østfold. Faktisk så møttes folk i Dovre sammen med oss fordi at det var sentralt. Jeg har hatt unger som har vokst opp i denne kommunen, og som har hatt altså en fantastisk skole å gå på. De har gått gode fritidstilbud. De trives utrolig godt i Dovre, og de snakker om det også nå når de er ute og går på skole, og mange av de ønsker faktisk å komme hjem. Jeg jobbet på Heimevernsskolen, og jeg så de som ble pensjonister der, de er altså ikke innfødte dovringer eller lærsinger, men de velger altså å bo i Dovre. De velger å bo i dette området, som vi på en måte da alle har en mulighet til å forsterke. Jeg tror vi må snakke godt om bygda vi bor i. Jeg tror Lesja og Dovre er veldig like, akkurat i den henseende der. Men jeg tror fortsatt at det er slik at disse bygdene har grender som har sterk identitet, og jeg håper jo i denne prosessen at alle snakker fram sin egen grend, og hva de er opptatt av lokalt. Og det er det vi politikere må lytte til, og det gjelder like mye i Dovre som det gjelder i Lesja. Jeg er opptatt av at det skal være et samfunn som på en måte virkelig er en del av hverdagen, og hverdagen er de nære ting. Og det er de nære ting vi må ivareta i den prosessen her. Og den eneste måten å gjøre det på, det er å lytte. Lytte til det dere sier nå, og lytte til det som blir sagt i prosessen videre. Så tror ikke jeg at det viktigste er om det er ett kommunehus eller to administrasjoner og den type ting. Det klarer vi på mange måter å leve med. Men samtidig så vil det være slik at fremtiden, det er jo ikke dermed sagt at alt stopper opp når det blir en kommune. Jeg tror faktisk det at det er starten på noe nytt hvis det blir en kommune. Det er på en måte slik jeg tenker, og jeg håper jo at vi har fått så mye gode innspill at vi i hvert fall skal kunne klare å engasjere folket. Og det er klart en start som dette her, det tror jeg ikke det er mange kommuner i Oppland som har. Og vi skal prøve å følge opp så godt som mulig, og hvis ikke, så tar dere kontakt med oss, og så snakker vi klart språk om hva dere forventer.
Det er vi faktisk til for. Ja, da sier oss at ordfører og alle sammen har fått sagt det de vil si, og hvis det er mye med noe, så vet dere at kvartkontorene ligger nå, for det blir altså på hvert sitt sted. Men dere vet hva det er. La vi bare få avslutte med, det er veldig fint å høre de ordene fra ordførerne, at folket har møtt ut og har engasjert seg. Men la oss nå få se at det engasjementet fra folket blir brukt i kommunepolitikken. Kanskje å dra med grupper som ikke er, skal vi si, profesjonelle politikere. For eksempel, da må jeg bare nevne et eksempel, med for eksempel eldreomsorgen. Hvorfor ikke sette ned et utvalg til eldre som kanskje ikke er med i kommunestyret, som kanskje ikke er med i noe forening, men som har lyst til å engasjere seg. Og ikke minst, så slik som Espen da, ungdommen. Ungdommen, og nå tenker jeg ikke på ungdom på 12, 13, 14 år, men det som har vært et av problemene her, vet du selv, det er ungdom som kommer på et, skal vi si, høyere aldersnivå. Der har bygden vår mange steder sviktet, ikke forstått behovet. Det håper jeg å bli med i den videre prosessen, og så håper jeg da det at det blir flere slike møter, og jeg synes at, for jeg er ikke ansatt i Vigga, jeg har vært kjempehonorar for å stå her og prate, men at jeg skal gi en honnør at Vigga det er slik en lokalavis skal fungere, så jeg synes at den fortjener en applaus. Og da sier oss vel hver heim, jeg vil bare si at det er en ting som, to ting som selv Dombås er dårlig å lese av. Dombås har to apotek. Det var det du burde tenke på. Skal vi gi en liten applaus til Neger også? Ja.